Hvordan kjennes det nå? Vi ser bobler i flasken, og vi kjenner bobler i kroppen. Det er en enorm takknemlighet, er den sterkeste følelsen over å jobbe i et så fantastisk miljø som det her. Og at det vi har klart å få til noe sånt her, det finnes ikke noe som er mer strålende. Vi har ligget lavt i terrenget, vi har jobbet med excellent science hele tiden. Og så lykkes vi. Kjempebra. Fikk du noe forvarsel om at dette ville skje? Stig, du må ha en champagne. Forvarsel? Ja. Nei. Fikk vi forvarsel, Charlotte? Vi satt og diskuterte data, og vi, det eneste vi fikk høre, nå må dere skynde dere å bli ferdig, for vi har gått over tida. Ja, hvor var du akkurat når du fikk beskjed? Hvor var jeg? Jeg satt der, Charlotte satt der, vi hadde mandagsmøte, og vi diskuterte en opphetet debatt om Charlotte sin 10-roms, eller 11-roms eksperiment, som vi håper å få sendt ut i disse dager. Så det var liksom the final touch. Vi diskuterte da om menn nå ikke burde se atter en gang på histologien, bare for å sette stempel og signatur på. Det her er CA3. Jørgen var sitting der. Never trust a single cell, Jørgen. Og du har ikke rukket å snakke med Edvard ennå? Nei, for Edvard sitter på flyet. Ja. Og han vet ingenting om det her. Det vet ikke vi, om de fikk tak i piloten. Vi satset på det at Nobelkomiteen skulle ha flightnummer og prøve å ringe flyet. Så vi håper at... Ja. Fra Sveriges Radio. Sveriges Radio? Nei, så snart som mulig. Ah. På min telefon? Nei, det er på Martins telefon. Ok, så da får dere... Paolo, kan du sørge for å velsigne den flasken, så du kan mette de 5000 med den? Ok, skål! Skål til dere alle! Skål! Gratulerer til alle! Skål!